Det jeg skal begynne med er den keramiske staven, eller jeg er veldig glad i den keramiske staven på grunn av teksturen i det, men du kan godt bruke et stål, men ikke tro at det er en slipsten. Stål er stål, og den bryner på akkurat samme måten som et keramisk brynestav. Du kan kjøpe diamant, ikke kjøpe for grov, for det er ikke diamanter, det er industrisafirer. Du kan nesten bruke hva som helst, bare det er fint nok. Og kanskje jeg skulle begynne med å vise hvordan du ikke skal gjøre det, for det er noe av det viktigste. Hvis du ser på TV, så er det mange kokker som tar staven i den hånden og kniven i den andre, og så gjør de et eller annet så fort som mulig. Og det er ingen som helt vet hva de gjør, og de tar ikke hele kniven, og eggen blir skjev, og så sier de bare at det er viktig med en skarp kniv. De menneskene, da skal du lukke øynene til de begynner å lage mat. Det er det beste rådet jeg kan gi deg. Jeg kan først vise deg med en, altså, vi bruker to forskjellige egger her. En universale egg, den vanligste eggen, og den eggen som er da på Mazzarello-kniven, som er en høyrent egg. Den har en slippefas på én side. Først i det store, det jeg pleier å gjøre er å sette, i stedet for å gjøre sånn som disse kokkene gjør, som ikke gjør noen god jobb, så setter jeg staven i benken, og så går jeg på siden av den sånn at armen min kan bevege seg helt fritt, som om jeg er ute og går en tur. Og så skjærer jeg så tynne skiver som mulig av staven, uansett om det er keramisk eller om det er et stål. Og ikke tenk på vinkel. Du klarer ikke å holde den samme vinkelen to ganger på rad allikevel. Glem vinkelen, skjær så tynne skiver som mulig av den. Er det for tynt, så sklir den av. Er det for tykt, så hører du det. Og det er faktisk ganske ekkelt å høre på. Jeg skal vise deg med nærbildet etterpå, men det er det viktigste, at du husker at du skal skjære så tynne skiver som mulig av den staven. Det samme er det egentlig med et flatt bryne, det kan vi komme tilbake til etterpå. Skjære så tynne som mulig skiver. Hvis kniven har en slippfase, som veldig mange av de tradisjonelle materialknivene har, vel, så er det enda lettere. Du har den ene siden, så sant du ikke har kjøpt en venstre en kniv, for det får du. Du har den ene siden med slippfase, skjær så tynne skiver som mulig, så legger du kniven flatt på den andre siden, og drar rett ned. Så har du en skarp kniv. Først så tar vi kniven med universaleggen, skjærer tynne skiver av staven, begynn helt bakerst og hele veien. Ikke bruk for mye kraft. Ikke sånn, men hele eggen. Skjær tynne skiver. Ikke for tykke, ikke for tynne. Du hører hva som er galt. Mazzarello-kniven med én egg, eller med én slipefase. Altså tynne skiver på staven på den siden, og flatt på den siden som ikke har slipefase. Staven blir svart, møkkete, som vi sier. Da er vi nødt til å holde den ren. På en keramisk slipestav så er det veldig enkelt. Du bruker noe som ligner på et blekkvisler, det er jo ikke det i det hele tatt. Og pusseren, du bruker gjerne litt såpe og litt varmt vann.